Det bare å fortsette her. Rune Engelsvold står på blata. Knut Ove Børseth. Østreng Espeland står der nede. Der går starten, dere. Engelsvold Børseth, Engelsvold Børseth. Se på Børseth, bare stuper inn foran Engelsvold. Der kommer langt ut. Engelsvold kommer på innsiden igjen. Engelsvold på innsiden av trenden! Ai, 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 ai. Og så kommer Espeland og vil være med. Og plutselig oppe på andre plass der. Og Østreng, hva gjør du? Du går på alternativet sammen med Børseth. Ja, ja, her var en litt rar utvikling på det hele. Rune Engelsvold, Gardermoen, dere, som har tatt grep her nå. Hemmafureren kommer her. Åpner på 41.06. 41.06 i åpning. Ta grepen av beste tid. Espeland ligger på andre. Strekker feltet seg ut. Trønderen klarer ikke å gjøre noe på tredje der nå, tror jeg. Østreng følger på, men de to har jo vært innom alternativet, vi må være klare over det. Kan bli spennende på slutten her nå, uhyre spennende, og så kan vi få litt nærmere Rune Engelsvold, de der bak der. Det kan bli en dundrende avslutning her hvis han kommer nærmere, men Engelsvold har noen meter å gå på. Og går på ny passering på 1.14.97. 1.14.97 har grepet om bestetiden Rune Engelsvold her nå, og så går trønderen forbi sølendingen der. Ja, Espeland må ned en plass og må også innom alternativet. Trønderen har ikke gitt opp håp, han må komme seg førstemann til mål her nå, tror jeg. Espeland innom alternativet der nå. Klarer Børseth å kjøre seg opp i ryggen nå på den siste runden her. Det kan bli spennende her da, dere. 1.48.90. Og trønderen går på nordre sving, så det virkelig holder. Tar inn på meter for meter der. Han tar mange meter der, det skal vi være klare over. Og Engelsvold må innom alternativet. Børseth kommer. Kommer Børseth fort nok da? Han gjør vel ikke det? Det ble knepet. Det ble knepet for Rune Engelsvold der. Og følger som en skygge på de siste meterne! Men Rune Engelsvold klarer den på 2.26.27. Noen av dem, så får vi se hva det holder til. Jeg får ikke blitt dårligere enn fjerde, men jeg tipper at alle tre greier ikke å ta det. Nei, jeg håper ikke det. Vi får se nå. Ja, vi får se nå. Her går taket. Haugan er i hugget. Skal vi stå og følge deg? Har du sett på Haugan her i støtet da? Virkelig, han er virkelig støtet. Var det i forrige her også, Haugan? Nå er han på hugget igjen, setter Terje Morstad og Mørset til vekk så langt. Men det er ikke ferdigkjørt da, for all det. Så går Terje innom alternativet, gjør det litt mer spennende nå, og at han går innom alternativet. Hva skal vi ned på her nå? 41 og noe, Haugan. Ta grepet han, vet du. 40-10 gjør han. 40-10 gjør Haugan. Det er Rødgurt som bestemmer her nå. Kjørte bra i første omgangen også, og har litt marginer på sin side værmessig også da. Skal ha tur også. Det er nok utur i motorsporten, men ikke skal ha litt tur en gang iblant også. Kommer Terje opp på andre plass igjen nå. Skal ikke Terje kan kjøre seg opp her nå. Ny passering, 1.13.61. 1.13.61, jeg ser firehjulingen stå på indre plan der. Er du fornøyd, gammel nå? Ja, går veien dette, skjønner du. Har nok ikke grepet av beste tid også i andre omgang her nå. Terje, hva gjør du da? Du sleiver opp i jordkanten der og taper meter på det. Ja, litt sleivet i kjøring av Terje Morstad der. Taper fullt på det. Vil gjerne prøve å få kontakt med Haugan. Tar i sånn det holder her nå, Terje Morstad. Ny passering. 1.47 blank. Han har grepet her nå, sier han Haugan. Kommer til å ta beste tid i tre andre omgang. I NM-finalen i rallycross her på Gardermoen. Tror ikke Terje Morstad er nære nok til å klare den. Du kommer for sent, Terje. Ja. Du gjør det, skjønner du.
Haugan kjører prikkfitt I øyeblikket. Ikke noen problemer I det hele tatt. Da det litt ua. Haugan inne. Den gikk på 2.24.07 og vestetid. 2.24.07 og ikke noe.